ballen. Runar ut mann nå. Nå skal du avløse. Der får de passivt tegnet. Da må de prøve å komme til avslutning. Det ikke lett. Og der blir de passivt for passivt. Og det ett mål, og så brenner han! Oi. Hva skjer nå? Det 5 sekunder igjen. Sandefjord har ett mål. Og så det noen som skal ha kort her. Da får rødt. Da får Simen rødt kort for Sandefjord håndball. Simen Holand Pettersen for rødt. Og da blåser de altså straffekast.